kom han inn i en fantasiverden der han fungerer. Han flyr på drager, han mestrer alt, ikke sant? Ja. Der var jeg. Der var du. Vil ikke ha noen andre venner dine å gjøre til slutt. For i den illusionverdenen min, der fungerte det som jeg skulle, der var jeg på topp. Jeg var faktisk en helt rå narkoman. Jeg var god på å være narkoman i narkomiljøet. Ja. På grunn av at jeg var så ordentlig, liksom. Ja, du var litt bedre enn noen andre narkomaner. Jeg er bedre enn noen andre narkomaner, faktisk, det kan si det. Og jeg følte at jeg var der nesten. Ja. Litt over dem, på en måte. Ja, men så følte jeg at det var en grei følelse å ha, da, for at jeg var jo så snill. Mm. Du laget din illusion hele veien, ikke sant? Tre, to, en. Velkommen til Nordpodden, Odd A. Pedersen. Yeah! Live. Live. Hur er leget? Det er meget bra. Meget bra. Ja, ikke særdeles, men meget. Nei, ikke særdeles. Det mangler litt på særdeles pluss, men det er meget pluss i hvert fall. Meget pluss. Ja, det er jo flere som da er litt interessert i fremgangen din. Du er jo på sånn 12-steg-program. 12-trins-program. 12-trins. Yes. Hva skjer om dagen? Hvordan ser behandlingsopplegget til Pedersen ut? Behandlingsopplegget til Pedersen, det er å slås jevnt, sånn som graset, for å holdes nede. Oi, oi. Kjeftes jevnt på, trues. Og der kommer jeg inn i bildet. Der er du da, på plass. Nei, det er, altså, jeg kan ikke si noe annet enn at det er fra sist jeg var her da. Ja, det driver og skjer noe med meg. Skjer det noe med deg? Som du ville sagt det, det er helt magisk. Magisk? Ja, jeg er på ballen, jeg er opp på hesten, jeg er ved målet, jeg redder golden. Jeg takler situasjonen helt, helt greit. Det jeg legger merke til veldig er at du er råtass på gode rutiner nå. Yes. Du har rutiner. Er det nøkler i rutiner? Jeg har tatt ideen din, du har sett det. Ja, jeg ser det. Nydelig. Tog over den, for du var så slusket om den. Ja. Det er ikke artig å legge at noen står opp 10 over 9, liksom. Nei. Så jeg tenkte, jeg er ikke sånn som jeg sitter og justerer klokka da. Nei. Det er ekte. Det er ekte, ja. Åh, altså, der, ok. Du driver ikke med justering. Jeg tenkte en tanke om deg da. Men så tenkte jeg at nei, det gjør jeg. Jeg har jo sånn heldigital som går på GPS-styring. Og er koblet opp til wifi. Så det, klokker og datorer her får du egentlig ikke justert. Har du vel eget kontor i tårn og greier, du? Lenge før du kjører Mercedes, er det sikkert? Nei, helt sikkert ikke. Jeg må kjøre koreansk, jeg med. Nå klarer det, ja. Nå klarer meg best. Ja, hva skjer om dagen? Nei, du, det skjer veldig mye bra. Jeg har så ADHD som jeg aldri har hatt før, på en så positiv måte som jeg aldri har opplevd før. Ja, kan ikke ADHD være positivt? Jo, det kan være positivt. Det må ikke være gærlig. Nei, ja, du trenger ikke å gi ut bok. Nei. Du trenger ikke å ha egen sånn fancy opplegg på matsalen oppe her og ha eget show for det, liksom. Det tjener fett med penger og liksom, nei, ja. Nei, du kan faktisk bare søple narkoman, rusavhengig og alkoholiker og det beste, og fortsatt ha det helt greit med ADHD, og få gjort en del fornuftige ting, sånn som å trene. Trene er bra. Gå tur. Mm. Jeg har vært i en multimedia-trøll, takket være deg. Ja. Og men det som er så jævla kult, det er at folk sender meg noen meldinger da. Og bare sønnen min hørte på podcasten deres. Oi da. Han er 15 år gammel, han hører på den i dusjen, han har hørt den 3 ganger. Han bare sånn der, har du hørt dette her, mamma? Har du hørt dette fyren her? Har du hørt dette her sitter og prater på? Dette er jo de gamle gangster fra Brunneren. Det er småskummelt også da. Ja, men det er det. Men så bra. Og det er liksom, når mor sender en melding opp meg da, og sier tusen takk for ærligheten din. Tusen takk for det du deler. Ja. For nå opplevde jeg nettopp at sønnen min kom inn på stua og sa at, vet du hva, mamma? Jeg kommer aldri til å begynne å ruse meg. Huh. Og altså, om man gjør det ditt, det spiller ingen rolle, for han har sagt det, i hvert fall at han ikke skal gjøre det. Mm. Og det er sånn, og da, det varmer så godt. Så bra. Ja. Og det gjør noe med meg, og jeg tror at det, for å holde seg rusfri, da, så er det ikke bærebære å slutte å ruse seg, for at dette er jo en avhengighet. En kronisk sykdom, lidelse. Ja. Mm-hmm. Som vi skal prate på litt. Kronisk lidelse. Ja. Det er ikke det jeg peker. Igjen, dette er å peke fingret. Dette henger på skuldrene dine. Du kan ikke drive og juge deg bak. Det er godt sånn å trene genetikk. Da. Da har du noe å henge på. Ja. Nei, men det er forsket på. Det er doktor og leger og anerkjent leger som har sett at et opplegg fungerer. Da, som, og, har, og at rus er en avhengighet. Da. Det er en sykdom. Mm. Av den enkle grunn at vi blir til kvitten. Nei. Om jeg slutter å ruse meg, så har jeg fortsatt sykdommen. Hver eneste dag må jeg tenke på at i dag skal jeg ikke ruse meg. Og ja, jeg kan fortelle litt om det. Begynner jo litt, jeg må ha med jukselapp i dag da. Ja, jeg skal si så mye fornuftig, så det er greit å få det rett. Okay. Så jeg er ikke så kul som deg da, som jeg tar på sparket, men så tar jeg ikke så mye feil eller da. Nei.
Men jeg kan forklare litt om opplegget, som du sa. Ja, kom igjen, kjør på. Ja. Belære meg, Pedersen. Nei, så belære det, det er nyttig til det. Du går ikke an å be en gammel bikkje om å sitte, ikke sant? Har han bestemt seg for å stå, så står han. Men hva begynte du å ruse på, August? Det var som de fleste andre, sikkert. Alkohol? Ja, det var vel alkohol. Jeg tror kanskje første gang jeg var nok vært av 10-11 år, tenker jeg, første gang vi drakk med dritt. Såpass, ja. Ja, nei, det var jo tidlig. Eller sent, eller? Ja. Jeg tror det er mange som begynte tidligere. Altså, alle hadde smakt på en eller annen gang, sikkert, men jeg tror faktisk ikke de drakk beskiktig full før jeg var 15. Gjorde du ikke? Nei, altså, mutteren blånekta sier at det var ikke før det var 17, i hvert fall, eller helst ikke før det var 21, men det tror jeg i hennes lille sinn at det hadde vært best hvis det var sånn. Ja. Men vi fortærte ikke etter mor og far, ikke sant? Nei, vi drakk rumpesprit fra legen, en kompis. Ja, det husker du dere pratet på. Ja, så da... Kopieringsveske og drakk vi på tidspunkt. Ja, ja, men det var, liksom, det var litt mer viderekommende. Da var det nok 15-16 år, da vi kjørte en kølfilter. Men, ja. Men at det begynte med spriten i sånn 10-11-årsalderen, det tror jeg nok var riktig. Ja, men det er jo tidlig det, synes jeg. Altså, du skal ikke drekke gangen i. Men uansett, da, i forhold til i dag, da, der ungdom på 11-12-13 år flyr rundt og pusher stoff. Mhm. Og ruse seg på narkotika. Ja, gjør de det? Ja, de gjør det altså. Nei, ikke 12-åring. Seriøst, jeg pratet med et par politi nede her i Brumunddal. Bombe. Ja, nei, de kjente jo igjen alt med merkelig nok. Jeg prøvde å gå over et gangfelt med refleksvesten på og pigger på skoene. Og jeg var helt rak i ryggen og så bare kastet jeg et kjapt blikk på politibilen. Så bare nikket jeg at den også gikk videre. Jeg kom fra Bakke Kristiansen bort på Sigaro da, før hele mannskapet var ute. Men det var mest forundring, tror jeg da. Nei, de var veldig positive. De sa det at det så veldig bra ut, og refleksvest og greier, og jeg pleide jo aller helst å ta refleksvest, ta alle klær mine, så de ikke skulle synes i mørket. Snake med lutt av projektkanta. Nå går du ut med hulykt refleksvest, liksom? Nei, hulykt har droppet her, for det blir litt sånn der... Litt suspekt? Det er litt narkoman det, da. Altså, sånn der, det vi fleste rusmiddel bruker ha på tidspunkt hatt 7-8 hulykter i alle himmelretninger, og skal reparere ting. Ja. Så jeg drøyer hulykt av mindre siden virkelig trengende, men... Nei, men de stoppet meg etter. De kom bort opp med og lurte på og spørte om det var greit. Ja. Og så, de fleste er jo veldig nysgjerrige på hvordan det går med meg i forhold til den knivstikkeepisoden. Mm. Og det går jo bare bra. Altså, jeg bærer formen på lenge. Mm. Så det ble en prat med dem der, og jeg har også vært ærlig med dem og sagt at jeg er i en tilfriskningsperiode. Ja. Men dessverre så har jeg hatt et par tilbakefall. Jeg gidder ikke å juge om det, tenk. Jeg sier det som det er, men hvis jeg har litt tid med meg, så skal jeg fikse det der. Ja. For det er det samme som at en alkoholiker ikke drekk, da. Mm. Og så tar han seg i fyllekule. Ja, det skjer jo det. Det skjer det. Ja, ja. Og det er som er avhengighet. Mm. Mm, sjukdom. Men det som er litt interessant er jo den fasen du er i nå, hva du gjør fra dag til dag for å holde deg på den smale sti, som vi kaller det. Ja. Jeg må jo fortelle deg litt generelt da. Det blir sikkert litt tørt dette her, men jeg er veldig opptatt av at det skal komme litt riktig ut, for jeg vil gjerne at folk skal kunne følge anbefalingene mine, ja. Eller se på meg og si at ok, dette har hørtes lurt ut. Mm. Og når jeg driter meg ut, så vil jeg at de også skal høre det. For at det er ikke bare å dra i rusbehandling og være nykter i et år og komme ut av frisk som en fisk. Det er det du ser på TV-en med de folka som sitter der. Han har vært der og der, og ja, rehab 2 år, rusfri. Jeg er ærlig når jeg sier at jeg, vet du hva, ja, nå har jeg vært rusfri en måned. Snart. Ja. På onsdag var det. En måned. Men likevel, jeg tør nesten ikke å si det, for jeg vet at det er like godt som alle andre, at det trenger ikke å bli en måned. Det kan faktisk skje. Ja. Det henger over meg hele tiden, men jeg står på en plass nå, da, som sagt, på grunn av den rusbehandlingen i kommunen jeg går til, og de terapeuter som er der, da, eller behandlere, og på grunn av det 12-trinsprogrammet, for jeg har bestemt meg at jeg skal følge det 12-trinsprogrammet. Ja, men, det jeg kanskje føler er den største forskjellen nå kontra de første samtalene vi hadde, og selv om der får jeg bikkje til å sitte og så videre. Du vil jo ikke være enig med der uansett. Nei. Men der jeg føler, som skaper en trygghet for meg i hvert fall, og for din videre reise, er jo at jeg synes du har mye, mye høyere fokus på egne rutiner og ting du gjør selv nå, kontra å legge ting over på type rusbehandlinger. Altså, du er med i en rusbehandling, du følger det opp, men du har også en veldig, veldig høyere grad av det med å purke seg ut om morgenen, gå tur. Altså, du fyller tomrommet i livet ditt med andre ting og rutiner. Og da har jeg også
automatisk en høyere tro på at sjansen for å dette tilbake at blir mye, mye mindre da. Jeg skjønner, for du ser det sånn, og du har til dels rett. Men det er litt annerledes allikevel. Første prioriteringen min, vet du der, August? Det er å dra meg på den jævla rusbehandlingen i kommunen. Mm. Mandag, onsdag og torsdag, fra 9 til 2. Mm. That's it. Ja. Det er det jeg skal gjøre. Mm. Det er det jeg må gjøre. For at jeg skal kunne gå ut og ta den treningsturen min om morgenen, som jeg tar før behandlingen. Etter behandlingen, så er jeg på trening og trener vekter. Men første prioriteten min er å møte opp på det, for gjør jeg ikke det. Og dette her har jeg prøvd, så jeg vet det. Så skal jeg gjøre det ut. Det er den rutinen som du sier, som du har rett i, som jeg har den mandag, onsdag, torsdag. Det er der rutinen min begynner. Som gjør at jeg kan begynne å bygge rutiner videre på tirsdag og på fredag. Og så kommer helgen, så skjer det ingenting. Da er jeg arbeidsledig. Da røker jeg på et par smeller. Ruset meg. Samme reise som før. Altså, det er ikke noe mer å si noe om, egentlig. Hadde en dag der jeg ruset meg, drog jeg meg til lame, lå i uke, angret meg som en bikkje, fikk ikke møtt på brusbehandlingen, for jeg hadde dårlig samvittighet. Jeg var trøtt, sliten. Og så hanket de meg innatt, lurte på hva som skjedde. Jeg har jo vært ærlig med dem. Jeg går jo urinprøver to ganger i uka. Men det er sånn, hadde jeg ikke hatt de tre da der, så hadde den rusen dratt ut, og jeg hadde ikke klart, og nå går det mye lenger da. Og det som er forskjellen da, fra sist, er at når jeg satt der sist, så kunne jeg ha en rusfølelse. Klart hver dag. Fra mars, så kunne jeg, i hvert fall flere ganger i uka, så hadde jeg det jeg kalte et russug. At jeg hadde lyst til å ruse meg. Men et russug oppstår nok, hvis du ikke da, før etter du har tatt den første. Det du kjenner først er en rusfølelse. Ja. En følelse av at du skal ruse deg, eller jeg vet ikke, men uansett da. Det gjør jeg ikke lenger. Så bra. Jeg har hatt en hel måned nå uten å ha hatt det russuget, den rødsfølelsen. Det er helt spesielt for meg. Og det gjør at jeg blir så glad. Jeg blir litt redd. Jeg blir litt overrasket. Jeg slipper garden litt, tror jeg. Men så har jeg også distrahert meg litt med å kjøpe og selge litt bil. Eller kjøpe og selge bil. Jeg er med rundt og henter noen biler da, med noen kamerater. Og farte litt, bare for å fylle tida. Men det er også litt skummelt, for det også, jeg har drevet så mye med bil at det er en avhengighet for meg. Jeg kan godt bytte ut rusen hjemme med å drive og kjøpe og selge bil, og handle bil, skrubil, lakkere bil, reparere bil, til at jeg glemmer å ruse meg. Men det er ikke behandling. Det er bare å bytte ut den ene tingen med den andre. Jeg må fortsatt ha hovedfokus på behandlingen. Og hvis jeg gjør det i det 12-trinsprogrammet, og det er første, nå glemte jeg å skrive ut da, jeg sa jo at du skulle gjøre det, men vi kan ta noen podder da. Da kan vi si at nå er jeg på trinn 1 i behandlingen. Ja. Så vi trenger ikke å gå noe lenger enn det. Nei. Men i trinn 1 i behandlingen så skal vi innrømme at vi er maktesløse overfor alkohol. For det er jo et AA-opplegg, anonyme alkoholikere, men det er samme opplegg på alle andre slags avhengigheter, det 12-trinnsprogrammet. Innrømme at det er maktesløs overfor alkohol, at vi ikke mestrer vår liv. Der er jo jeg. Der var jo jeg. Jeg klarte ikke å styre det selv, jeg måtte ha hjelp. Og jeg var sånn der, på et tidspunkt i livet så har jeg vært sånn der, herregud, kjære Gud, hjelp meg, hvem som helst hjelper av min høyere makt, altså bare etter at jeg klarer ikke selv, jeg makter ikke. Jeg mistet helt kontrollen. Alle prøver å hjelpe meg, alle prøver å hanke min, alle prøver å prate med meg, alle prøver å kjefte på meg, alle prøver å gjøre alt for meg. Men det går bare ikke inn, jeg klarer ikke. Og det er sånn, den følelsen har jeg ikke mer. Jeg har søttet og jobbet med dette programmet nå, i 2 måneder. Og jeg har prøvd, og jeg har feilet, jeg har hanket meg innatt, jeg har tatt et par gode valg, jeg følger programmet. For det er jo så enkelt som at hvis du følger et program som alle andre har ført foran deg og klart å holde seg rusfri på, så er det jo det du må gjøre da. Ja, så du trenger ikke finne opp hjul på nytt. Nei. Men samtidig skal du også være, jeg tror du skal også være så ærlig å kunne være, jeg tror det er, hvis du sier at rus er en sykdom da. Det er det. Okay. En diagnose. Ja. Det jeg vil påstå da, at det er utrolig mange andre rundt i Norge som har akkurat samme diagnosen, men for at de har valgt et annet type tankemønster og et annet levesett, ikke gått i samme fella. Det er ikke sånn at det er kun dem som har ruset seg som har den sykdommen. Det kan være meg, det kan være andre. Og så er det også folk som har klart å ikke havne ute der. Og dem må det også gå an og høre litt på. Og se på hva er det andre gjør. Hva fyller de livet sitt med? For det er ganske mange folk som jobber og står på ellers, som har akkurat samme gene som dere har, som ikke ruser seg. For at de har funnet ut at
når det kommer til alkohol eller narkotika, så må jeg holde avstand fra det, for ellers mister jeg kontroll. Nevn en, da. Uten at de kommer. Nevn en. Det er mange. Ja, men nevn en. Vi trenger ikke å henge ut andre, men det er veldig mange. Ja, men, så, jeg kjenner masse. Vi har jo sånn som meg, da. Jeg er offentlig. Ja. Altså, du har egentlig rett. Jeg har en bit å jobbe med den der privatlivet, faktisk, for at jeg er veldig, jeg prater mye. Og jeg nevner til folk og ting, så jeg prøver å, jeg må faktisk hanke meg ned litt der. Men jeg er enig til det du sier i begynnelsen der. Mm. Den med at det er mange rundt omkring som har en avhengighet. Mm. Men har du tenkt på at det kan kanskje være at de har byttet ut, for eksempel da. Det vil si at vi begynner da, med det vi pratet om i sted. Vi begynner å ruse oss på alkohol. Mm. Og så prøver gjerne folk hasj. Mm. Nå har det nesten vært at folk går rett på amfetamin eller hasj. Ja, ja. Og så drekk de selvfølgelig i tillegg. Men vegen min var alkohol. Mm. Og så prøvde jeg amfetamin, og så, så ble jeg avhengig av amfetamin, så misbrukte jeg amfetamin. Mm. Og så ville jeg slutte med amfetamin, for det tok over livet mitt. Mm. Jeg begynte med sprøyter, og da skjønte jeg at nå har jeg tapt. Mm. Og så begynte jeg å tenke, ok, vi må slutte med amfetamin, for amfetamin er jo faktisk bare, vi går tilbake til alkohol, for det taklet jeg i hvert fall. Mm. Jeg gjorde det til det. Jeg drakk jo over, sant, så da jeg satt full i tre måneder og var jo alkoholiker. Og så var det sånn, nei faen, da funker ikke det der, og så går jeg tilbake til amfetamin, for klarer den opp at litt. Mm. Og så er det sånn der, så, og plutselig så sitter jeg avhengig av to ting da. Mm. Du drekk og ruser deg på amfetamin, og røyker litt hasj, og piller for å få bort med ting, og piller for å få fram ting. Og, mm. og det er sånn der, det er en ond sirkel, og da, det eneste det gir deg da, er en illusion av kontroll. Mm. Når du går til barsatt, eller bytter ut den ene avhengigheten din med den ene. Mm. Jeg la det på Facebook i tavle der rusavhengig skrev ned hva som var det foretrukne rusmidlet. Mm. Og hva de har byttet det ut med. Mm. For min del så var det da alkohol, amfetamin, bare satt til alkohol. Mm. Så prøvde jeg å finne et substitutt for alt. Det ble Ritalin. Mm. Det fikk jeg til legen, da ble det plutselig lovlig. Ja, det var det. Genialt. Ja, genialt, det er godt. Og så lenge jeg spiste det, ja. Så hadde jeg ikke den rusfølelsen eller suget. Ja. Jeg trengte ikke å drekke meg full lenger, det ble kjett å gå på fest. Og så, jeg vil bare si ferdig. Og så, og det som skjer da, altså, men så tenkte jeg, og så går det videre, men så kommer den der rusfølelsen at, jeg savnet amfetamin. Mm. Og så, ok, jeg har lest en stand at du kan faktisk injisere Ritalin. Mm. Så prøver vi det. Mm. Oi, dette her var veldig likt. Fortsatt lovlig. Mm. Trenger ikke å si det til noen. Mm. Og så begynte jeg med det, og så mistet jeg kontroll på det. Mm. Og så måtte jeg slutte med det. Og tilbake tatt på alkohol. Mm. Og alkohol er den onde fienden som du begynner med. Ja. Og det er det som skjer at du oppdager at alkohol blir et rusmiddel på lik linje med andre ting. Men det takler jeg liksom, for det er lovlig. Nei, det takler andre kanskje at du gjør. Men når jeg er full, så går jeg rett og kjøper amfetamin, og hvor er jeg da? Det er jo like langt. Mm. Nei, det jeg mener er vel at vi alle, altså det er jo en forskjell på alle, men gudene vet, hvis jeg skulle ha hatt noen diagnos på meg selv, altså jeg gidder ikke å bruke tiden min på det. Jeg vet at jeg er skrudd sammen på en sånn måte, at jeg fint kan være til fare for meg selv, og så har jeg da valgt å fylle opp andre ting i livet for å unngå det. Og jeg vet at det er ikke noe magisk medisin, om det er ADHD-medisin, eller ditt, eller datt, eller Valium, som kan forandre personligheten min. Men at jeg har en misbrukende personlighet, at jeg jobber for mye når jeg jobber, eller at jeg trener for mye når jeg trener, sånn er det bare, og så må jeg da bare stikke fingeren i jorda og si at sånn er jeg, og sånn blir det, og så må jeg bare lære meg å leve med det. Og da hjelper det ikke meg å si at alkohol er min største fiende. For den største fiende er jo inni meg. Ja, men det er jo ikke sikkert at det er alkohol som er din største fiende, altså nå prater jeg for meg selv. Ja, eksempelvis da. Ja. Ja, nei, men som jeg sier, jeg har vært avhengig av sex, jeg har vært avhengig av stoff, jeg har vært avhengig av alkohol, jeg har vært avhengig av bil, jeg har vært avhengig av å kjøpe og selge bil, skrubil, jeg har vært avhengig av så mye rart. Det, men allikevel, avhengigheten min blir jo ikke borte om jeg bytter ut med en annen. Nei, det vil alltid være det. Det er som du sier, at det finnes mange folk rundt omkring som har en avhengighet, men som klarer å porsjonere den ut i noe fornuftig. Mm. Men har du det bra inni hjertet ditt for deg? Største forskjellen på hvis du porsjonerer etter en sånn fornuftig, da, etter en som gir deg positive tilbakemeldinger eller positive vibber tilbake igjen, gjør at det ikke blir så negativt ladet. Ja, utfordringen er at hvis du gjør ting som støter folk rundt deg fra deg, så vil jo det på en måte den misbruket du har til hva den enn er, bare gire seg opp da, på en måte, for det blir negativt i livet ditt. Og da kanskje hvis du da tar de ekstreme sidene du har, de misbrukersidene du har, og dytter dem i et eller annet som er positivt, eksempelvis skriver jeg bok, lager foredrag, et eller annet, at du da på en måte skjalter det ut, og så gjør du et eller annet godt for omverdenen i stedet. Ja, men det kan du fortsatt gjøre og ruse det også. Du kan skrive i bok, og så direkte etterpå. Ja,
Men har du en avhengighet, hvis du er en avhengighetsperson, så, så vil du antageligvis drikke mange ganger før du skriver boka, mens du skriver boka, du blir aldri ferdig med boka. Ja. Men hvis du har bestemt deg, og der kommer det valget inn, hvis du har bestemt deg at du vil gjøre noe med sykdommen din, og du vil lære deg å takle den, sånn at du ikke drikker eller ruser deg mer, da har du tatt et valg. Ja. Da har du tatt et valg. Ja, men med sykdommen er det jo der. Ja, da, ja, men det er noe med å akseptere at vi er dem vi er. Ja, det er noe som kommer videre i det 12-trinnsprogrammet, faktisk. Ja, for jeg kan ikke gjøre som alle andre. Jeg må gjøre det litt annerledes. Helt riktig, helt riktig. Og da jeg blir litt sånn frustrert, liksom, at liksom, alkohol er den store svarte synden. Det var ikke det. For eksempel, da. Ja. Det er jo ikke det som er den store synden min. Nei. Men det er et foretrykket substitut. Ja. Hva gjør du fra dag til dag nå for å unngå å snuble opp i høla? Møte på rusbehandling. Tre dager i uka. Gjør jobben min der. Gjør de oppgavene jeg får. Følger det programmet som blir lagt frem for meg. Mm. Og jeg kommer inn i rusbehandlingen med den tanken om at alkohol er jo ikke et rusmiddel for meg. Altså, det er ikke det jeg er avhengig av. Det måtte jeg forandre litt på. Nå er jeg nå mener jeg seriøst at jeg bør ikke drikke. Jeg skal ikke drikke. Nei, altså sliter med rus, så bør du holde deg noe aldri ut. Yes. Mm. Man ruser deg på livet, Pedersen. Men jeg gjør det da. Ja, det er bra det. Ja. Ja, det er gøy å følge med på da. Ja, jeg synes det er interessant selv, for jeg blir litt sånn overrasket over meg selv. Men nå må jeg si at jeg, for første gang i reisa, så er jeg litt stolt av meg selv, faktisk. Så bra. For nå tør jeg å si det. Men vi er jo på tur inn i en tid da, som generelt er ganske tøff for folk som er tilbøyelige til rusmidler. Altså, vi går nå en høytid inn der alt skal være perfekt og fint. Masse minner fra barndom, fra tidligere ekteskap og diverse. Det er mye som skjer, det er mye følelser rundt en høytid. Mm. Og der er jo kanskje dem som sitter liksom litt på gjerdet og klarer å styre rusmisbruket sitt ellers av året, men sklir ut, og det går ganske hardt ut over familie og venner. Du kan dele opp de folka her i to grupper. Ok. Det er de som synes at en drink er for mye. Og så er det er de normale personene, de A4 menneskene som ikke har et rusavhengighetsproblem. De kan ta og drikke 2-3 drinker eller en drink, som vi sier da. En drink er for mye, mens den andre, meg da, 100 drinker er for lite. Der er jeg. Drekk til stupe. Det er avhengighetsperson. Jeg brukte jula, for jeg skal ikke ruse meg mer, så jeg er ferdig med det. Men jeg sier at jeg brukte jula som en unnskyldning for å dra en 2-dags, 3-dags. Ja, for da er det den første dagen. Da er det litt lov, er det det? Jo. Dra på julemaska på fjerde dag også, for å få rangle den siste dagen. Spy inn på tur hjemme. Nei, men rusperson bruker jula som en unnskyldning for å kunne ruse seg. For at det er jo tross alt jul. Ja, da skal du kose seg litt. Men han glemmer kanskje det da, at vi har jo gjort det hver uke i 52 uker til året likevel. Ja. Men nå kommer den anledningen der vi har på en måte lov. Vi kan dra på et finskjorta, stikke en tur ut, dra på besøk og rangle sammen med andre som bare er full i jula og ikke har hatt, som er normale folk som ikke har et avhengighetsproblem, som kan ha det artig på det og legge fra seg det og gå på jobb. Mens vi drar den helt ut altså. Generelt, det med rus er jo, altså, hvorfor er det så viktig for oss som mennesker å ruse oss? Hva er det som gjør at rus, at vi velger å ødelegge, altså si at vi tar en fest i dag da, stikker ut, drikker litt og koser oss og har det gøy i kveld, og det blir ikke noe mer ut av det, men vi velger da egentlig bort hele morgendagen. Da er på en måte morgendagen spolert, for det vet vi begge, hvis vi drikker jevnt i dag, så er det begrenset hva vi får utredet. Vi hadde drikket i morgen da også. Ja. Antageligvis. Ja. For å reparere litt. Ja. Men hvorfor? Det er jul, sant? Kan du gjøre det? Hvorfor? Jeg skal være litt forsiktig med å svare for alle. Men jeg kan jo svare for meg selv. Ja. Jeg ruset jo meg, for jeg følte at da fikk jeg på en måte koblet av fra hverdagen. Ja. Fra jobb, fra skole, fra prøver, fra ting og tang. Altså ting som hadde bygd seg opp litt over uka. Stress, mas, jas. Hadde egentlig lyst bare å gi litt faen og bare slippe ut håret litt og gi gass. Halv moro. Begynte jo for at du skulle feste av det moro, og så tok det litt sånn at jeg drakk for at det var godt, og så drakk jeg for at det ruset meg. Og ja, det er bare for å komme unna. Jeg taklet ikke livet da. Men har liksom alkohol noen ganger, altså rakfisklag, skal rakfisk, og så skal det akkurat til. Altså, hvis vi nyanserer, hvis vi har noen forskjellige typer drikkbare enheter, så kan vi ikke være mene alvorlig
at akkevitt smaker himmelsk godt. Sammen med rakfisk, jo. Ja. Oh. Ja, men det må jo være den kikken. Det var unnskyld, vet du hva jeg brukte munnskyld å gjøre? Hvis jeg skal ete rakfisk, så må jeg i hvert fall ha akkevitt, for det smaker så jævlig. Ja. Mm. Nå så er det litt sånn at jeg kan ete rakfisk uten å drikke akkevitt, da. Ja, men det er litt rart. Hvorfor har det blitt så... Hvorfor skal vi ha den... Altså, det må jo være for at du får den lille ruskikket. Ja, nei, det var faktisk ikke på min del, så var det ikke noe ruskikk i det. Jeg synes bare det var godt da, men en akkevitt eller to, attatt rakfisk, ja. Og så nød ved siden av. Det synes jeg var godt. Jo, men drikker du liksom en akkevittshot, så skjer du noe med kroppen din. Du blir jo litt slapp i skuldra, og du får men, jo formen. Men det var ikke liksom derfor jeg tok den personlig, da, så var det ikke derfor. Men i år da, så kan jeg helt fint ta den rakfisken og ete den med stopp meg på. Og jeg kan drikke vatten av det, jeg kan drikke julebrus av det, lett julebrus, jeg kan drikke cola zero, og jeg kjente å ha det like fint, enda bære. Mm. For det er det jeg har funnet ut nå, at den ene med akkevitt kan faktisk rase hele korthuset mitt. Ja, ja. For da er det to, og så er det tre. Og så kommer brorsan innom og skal på narspill klokka fem, og jeg bare hei. Ja, ikke sant. Og så er det dit, og så treffer jeg noen gamle kjente, og vet du hva, da er jeg ruset på amfetamin eller et eller annet, og har det sabla gøy, tror jeg. Tror du, ja. Ja. Mens det som skjer er at jeg river ned alt jeg har bygd opp. Ja. Så for meg så er det et tema. Jeg er rusavhengig, jeg bør ikke hate med rusmidler, jeg bør ikke drive med noe som er en avhengighetsskapende følelse for meg da. Men fra tidens morgen så har jo mennesker ruset seg på alle mulige planter og ting og tang og laget gjerdrikker. Hvorfor? Hvorfor ligger det så latent i menneskets natur at vi har en ønske? Altså hvis du går på Maya-indianerne og ditt og datt, altså det er jo lange, lange tradisjoner, indianere har røyka greier. Så klart det. Hvorfor går du på Pol og kjøper brennvin? Jo, for det lå ned i gata. Mm. Pol er der, vi vet hvor det er den. Vi dreier dit. Maya-indianere gikk ut i naturen, så i busk, tagg på den. Oi, der skjedde det noe. De åpnet seg i en åndeverden. Vi fikk kontakt med noe vi ikke så hadde følelse med før. Vi prøver en turtell. Ja, men hvorfor? Hvorfor søker vi det? For det er der. Ja, men det er sånn... Hadde du ikke vært der, så hadde du ikke gjort det. Jo, men hadde du ikke vært der, så hadde vi begynt å lete etter noe annet. Nei. Jo. Nei, for... De har jo funnet... Tror du det at det er den første Maya-indianeren, eller den første menneske på denne jorda, som vandret ut i naturen, så jeg koka-planta og tenkte, «Wow, det er den der, den ruser jeg meg på!» Nei, nei. Jo, men det var en sultfølelse, kanskje. Eller det var noe som gjorde at, ok, vi smaket på det. De visste jo ikke hva det var de så i første turen. Nei, men så skjønte de da at hvis jeg spiste litt mye av det, så ble jeg litt ruset. Når du drakk du skåp at mor og far din er bestforeldre, hva du gjorde da? Mm. Så du tok brennvinflaska i et første brennvin jeg smakte på, var brunt, for det så best ut. Mm. Det er så feil kan den ta. Jo. Men det ga den samme følelsen. Men da var jeg bort på den andre og prøvde den andre flaska etterpå. Jo, men du ser jo til og med i dyreverden, så finner jo dyr ting å ruse seg på. Og ja, men du vet jo ikke at det er derfor. Ja, men går jo til stad og tenker at, ok, det er... Når vi var små, så snurret vi rundt på huska, så ble det svimmel også, og så fikk vi den lille svimmelfølelsen der også. Det virker som det er et eller annet i naturen som drar oss mot... Ja, men det er der. Det er der tilgjengelig for deg til å prøve. Ja. Ja. Om du blir avhengig av det, det er jo... Det mener jeg, der ligger det i viljestyrken din. Om du blir avhengig av det litt, jeg tror det at det... En justering med amfetamin for meg da, det var nok til å snagle den spikeren i kista, for skikkelig ned, det var som å skyte med en spikerpistol. Mm. Jeg opplevde en ny verden, altså jeg våkna på sofaen, jeg var full som jeg huset, drog noen linjer med amfetamin, jeg våkna på sofaen, jeg hørte fugler kvitter, og jeg så som en unge etterpå. Men, det ga meg en så god følelse, derfor gjorde jeg det igjen. Ja, men ved et eller annet tidspunkt så blir den gode følelsen over til en dårlig følelse. Altså, men da er det for sent. Ja. Ja, da er du hekta. Jeg har hørt om folk som har brukt heroin, så spør jeg, hvorfor begynte du med heroin egentlig? Men liksom, det er sånn der, hvorfor gjorde du det? Det er dømt og gærlig, liksom. Så, nei, det vet jeg egentlig, det sier det beste. Jeg brukte det i 3 måneder før jeg likte det. Ja. Hæ? Hvorfor gjorde du det da? Nei, alle andre gjorde det. Ja, det blir... Vi hadde, de satt og ruset seg, og så ble det så jeg røkte litt, og så... Men jeg var noe kvalm og ruset seg dårlig, og det var ikke noen bra følelse, liksom. Men hvorfor gjorde du det da? Nei, jeg vet ikke. Ja, men hva slags tidspunkt likte du da? Nei, det var akkurat det. Jeg likte det egentlig ikke. Jeg plutselig var avhengig. Ja. Ja. Det blir det samme som med kaffen. Når jeg begynte å drikke kaffe, jeg likte jo ikke kaffe. Nei. Men jeg hvorfor likte du kaffe da? Nei, jeg vet ikke. Jeg har blitt avhengig av det. Altså, hvorfor blir vi så fort avhengig av ting? Men da har du en avhengighet da. Ja, jeg har avhengighet. Men det er jo ikke nødvendigvis en dårlig avhengighet da. For deg. Det kunne vært verre. Jeg likte kaffe for at du likte da. Samme med snusen. Jeg bruker snus enda. Det begynte forsvaret. Og jeg likte jo ikke snus til å begynne med, men ved et annet tidspunkt så ventet jeg meg til det, og nå liker jeg snus. Ja. Men hvorfor er vi villige til å gå så langt
Det er jo en sentralstimulerende sak både med kaffe og med snus. Det har med følelser å gjøre, alt har med følelser å gjøre. Følelser å gjøre, ja. Når du vakner om morgenen, du setter beina i gulvet, hva er det første du kjenner? Iskaldt gulv. Da er dagen dårlig. Da starter dagen dårlig. Har du tøfla dine der, så starter de ikke så verst. Men da vet du at neste dag at ok, da tar jeg meg tøfla mine opp, og så setter de der, og så gjør du dagen litt bedre. Noen gjør ikke det. Noen setter beina i kalde gulvet og har en dårlig start på dagen hver eneste dag, for de orker ikke å ta med seg tøffel opp, de gidder ikke, de tenker ikke over det, de er ikke klar over at dette gjør at dette blir en dårlig dag. Nei. Så går du inn i dusjen, du sier at du står i dusjen i iskaldt vatten for at det gjør noe med deg. Er det en følelse du får da? Ja, jeg våkner opp da. Ja, det er en følelse. Sult er en følelse. Glad er en følelse. Sur er en følelse. Altså, alt har med følelser, er det ikke? Jeg må jo være så ærlig at det, hvis jeg ikke får kaffe på morgenen, så blir det en dårlig start på dagen min. Og det er jo liksom skummelt, for da har jeg gjort meg avhengig av at min dag er en ganske stor grad avhengig av at jeg får den kafferutinen min på morgenen. Ja, men det er den jeg også. Ja, men det er ganske sprøtt at jeg tillater det. Ja, men det er for at, men jeg mener, altså det er jo, nå prater vi litt bredt her da. Det er en ting er noe, å være avhengig av, ja, men det er en ting er å være avhengig av en kaffe. Jeg kunne ha sluttet å drikke kaffe på dagen. Mm. Jeg kunne ha drukket decaf, ikke sant? Ja. For jeg liker smaken. Jeg tar litt nødvendigvis for å våkne. Nei, jeg synes jeg får litt noe kvikne litt til. Ja, men det kan godt enn jeg gjør også, men jeg har ADHD, så jeg kvekner til uansett det. Mm. Jeg har som en kvekner til rett før jeg våkner. Mm. Det er som en kamerat sa, i dag var jeg trøtt gitt før jeg våkna. Ja. Men det er jo hva du begynner dagen med, altså det gir en god følelse. Følelse, altså alt er følelser. Du står opp på morgenen, det er litt ugget og kaldt, varm dusj, du tar kald da for å våkne, for at du synes det er ubehagelig å være trøtt kanskje. Men hvis vi snakker på følelser da, så er det jo, hva kan vi gjøre da for å sørge for at vi får en bedre følelse av livet vårt, uten at vi da må legge på kaffe, snus, alkohol, sigaretter. Hva kan vi gjøre for å sørge for at, for det ligger jo i en... La være. Ja. Men da må vi fylle eller det med... Eller alt med måte. Vi må jo fylle det med et eller annet. Ja, må du det? Ja, jeg tror det. Hva tenker du på da? Altså, vi er jo avhengig av å ha følelser. Vi må jo ha følelser. Vi må jo forbinde den hverdagen vi får nå i dag. Ja, du er mye egentlig bare ved følelsesløse. Jo, men sånn er vi jo ikke skrudd sammen da. Noen er kanskje. Ja, det kan godt være at noen er det. Men på det generelle, så må du være enig at vi alle har følelser og ønsker å forholde oss til følelser. Ja. Og da må vi kanskje jobbe med oss selv. Jeg ønsker ikke å forholde meg til følelser. Nei. Det er derfor jeg ruser meg. Ja. Mm. Så jeg er til den typen. Ja, men du, samtidig så sa du at når du ruset deg, så ga det en følelse også. Ja, av flukt da. Fra det, ja. De følelsene som du, eller den vanlige mannen i gata, sitter med. Yes, nå snakker vi om det. Men hva kan vi gjøre for å få de følelsene som ligger i oss til å være gode nok? Der vi ikke har behov for en flukt. Det er jo det som er nøkkelen i en rusbehandling. Jeg vil jobbe med saken, jeg er ikke helt der kanskje, jeg vet ikke. Det jeg kjenner på nå, jeg kan bare prate ut fra erfaring, jeg har vel egentlig aldri hatt det helt bra, tror jeg. Nei. Jeg har egentlig følt at jeg aldri har strøkket til. Begynte allerede i barndommen. Ja, men har vi da satt for harde mål på oss selv? Eller er det samfunnet som setter for harde krav for hva vi er? Altså, jeg har ikke peiling opp for det, sånn. Men folk er forskjellige da. Ja. Det er forskjellig oppvekst, det er forskjellige gener, det er forskjellige ting og ting som gjør at du blir skapt som du blir. Men altså, rusmidler, det har jo kommet for å bli. Det vil jo alltid være tilgjengelighet for ting vi kan ruse med. Men det som er litt skremmende med det er jo at i veldig mange tilfeller så har unge i svært, svært lav alder behov for å flykte fra den følelsen hverdagen gir dem, til å få en annen type følelse med å ruse seg på noe. Ja, nå begynte vi til jeg så veldig ung. Jeg var 27 når jeg ruset meg første turen. I motsetning til mange andre som jeg pratet med, som faktisk var 13-14, når de begynte på harde stoffer. Så jeg kan ikke svare på det med hvorfor unge folk egentlig gjør det, men jeg kan jo bare tenke på når jeg begynte å smuge røyk og stjæle alkohol fra foreldrene mine, da, så var jo det for at jeg hadde lyst til å prøve det. Så, var det tøffe også? Ja, litt tøffe og litt sånn der... Og det, klart det, hvis du kom med brennvinnet ned på stranden den kvelden, så var jo du helten. Ja, klart det. Jeg gikk jo bare med midtpunktet, så jeg hadde jo ofte med meg. Jeg begynte jo å selge hjemmebrent og... Ja, stemmer det. Og var jo ganske flink til det, sånn. Ja. Og, god handelsstand. Bidrog godt sikkert til det grunnlaget som ble lagt.
men det tog av, og, men jeg gjorde det absolutt ikke for penger sine, det var bare for at jeg ville være den kuleste. Hadde ikke noe annet enn det å gjøre, jeg tjente nesten litt penger på det, for jeg likte å selge billigst, og jeg skulle ha den beste hembrenten, og sånn bare balla det på seg, sant? Tenk på det. Og det er noe med, det ga meg en følelse ja. Av aksept, av respekt. Det var en påsydd respekt, men det ga meg en slags status da. Mm. Og den har jeg børet med meg videre, sikkert i alt jeg gjør, på godt og vondt. Mm. At så lenge jeg føler meg bra, og opplever at du synes at jeg er kul, så går jeg og legger meg om natta med et smil. Mm. Og mens ungdom i dag, de tror jeg bare gjør det for at altså jeg vet ikke, men når jeg ser ungdom i dag, så får jeg litt sånn der, jeg føler at det blir den gamle karen på bussen da, som bare peker med stokken. Mm. For jeg er sånn der, er det mulig? Mm. Og altså, politiet nede her fikk jo juling av en gjeng ungdommer her før i tiden, bare sånn. Ja. Som var, visst nok ifølge politiet selv da, en gjeng på 13-åringer, 14-åringer, 15-åringer på 10, 15, 20 stykker. Ja. Drog politidama ned over plenen etter håret, sparket og slo. Mistet helt kontrollen, og det var en privatperson som måtte blande seg bordi for å hjelpe dem. Yes. Og han sa at de ungdommer sa, de var så ruset at de fikk ikke kontakt med dem i hele tatt. Nei. Og det er en gjeng som flyger rundt ned i Brumunddal og lager litt pek nå. Men de flyger rundt og skal prøve å gjøre noe med det, sånn der, hvis du ikke da sitter i en situasjon der du på en måte har noe fornuft til å komme med, så tror jeg det bare blir dumt. Det blir et sånn borgervernopplegg, ja, og folk begynner å jage den. Det er nyttig til å sitte og formene noe om det, tror jeg. Men jeg tror at foreldre, nå skal jeg være veldig forsiktig med å peke finger her, for jeg vet jo noen foreldre selv, men jeg vet jo at når foreldrene mine kjefta på meg, når jeg gjorde noe gærlig, så hjertet ikke det så fælt. Den jeg hørte på, det var onkel og tanter, eller foreldre til kamerater mine, som jeg hadde ofte bære kontakt med dem, sånn, kunne prate på alt nesten. Men jeg tror at foreldre må sette seg litt mer inn i hva som skjer i unga sitt liv nede her nå. For at i det fem år, så er det er mange da, som kjenner til å fly rundt og ruse seg nede her, og det er liksom greit, for at vi får ikke gjort noe med det. Jeg tror det at jeg setter denne ungdommen til å gjøre noe fornuftig, gi dem litt ansvar, og la dem kjenne litt på det. Men samtidig så har jo foreldre også en kjempeutfordring. Så jeg kan jo bare se på sånn som med mora mi da, som jeg vokste opp med. Jeg kan ikke si at hun har gjort noe feil. Eller, altså, det er det. Hun har vært kjempemor, og jeg har vært veldig heldig med oppveksten min sånn sett. Begge to har egentlig vært heldig. Men samtidig, så ved et eller annet tidspunkt, så vet jeg at det var ikke mulig for hun å nå inn samme hvordan språk hun valgte å snakke. Nei, altså, det låste seg over på meg på en måte. Da, kjenner jeg den. Og det må være en jævla frustrerende greie for foreldre også, da, når de føler at de når ikke inn. Og i det tilfellet her så prater du på at de følte de ungdommer som klikket. De var så ruset, så de fikk ikke kontakt. Mm. Men har du noe, hva skjer i et ruset sinn, altså er det sånn at du blir du avstumpet følelsemessig, altså tar du ikke hensyn, blir du en annen Odd Asbjørn? Helt klart. Har du noen eksempler der på en måte, hvor gærent kan det slå over? Jeg sitter og prøver å tenke på det nå, liksom, hva skal jeg svare på det her, liksom, jeg flykter jo unna dem jeg var glad i. Ja. Når de oppdaget at jeg ruset meg på amfetamin, ja. så ville jeg til at de skulle oppdage at jeg gikk på sprøyter. Nei. Jeg flyttet til Hamar, ble sammen med meg som ruset seg, begynte å banke i rusmiljø, og et par kamerater tar meg, familien min, prøvde å ta kontakt med meg, men jeg bare avviste dem, blant. Mm. Jeg ville til at de skulle se meg sånn. Det var ikke doms feil, det var ikke doms ansvar. Følte du på skam? Ja, nå er det såpass lenge siden dette skjedde, så det er jo klart at jeg gjorde vel det. Men jeg tillater meg ikke selv å gjøre det, tror jeg. Det var så skamfullt at jeg fornekta det, ja. Tror jeg. Altså, jeg tror det var ikke noe problem. Dette her var bare tull, og alle andre bare ljuger om meg. Var det så ille at du ikke klarte å forholde deg til det på en måte, at du måtte bare ljuge rundt det? Ja, ja. Men når du spør om jeg følte skam, så gjorde jeg ikke det på grunn av at da tror jeg hadde vært så lei meg og skamfull, at da hadde ting raset, så, altså, da hadde dette vært et større problem enn det jeg trodde det kom til å bli. Da. Det var rett og slett for mye å ta tak i. Ja, det var det.
pluss at jeg er jævla god til å prate for meg, tydeligvis, og jeg er flink til å finne unna og lage en fin fasade, og gi et inntrykk av at ting er bra. Mm. Det er en dag i dag også. Mm. Men jeg vil bare ta meg selv til å pynte på ting som ikke er nødvendig, pynte på å juge om ting som ikke er nødvendig. Altså, det er rusmisbrukeren din som kommer frem som det. Da kjenner jeg på skam. Da kjenner jeg på samvittighet. I dag gjør jeg det. Men nå da, er du nykter, så nå kan du faktisk kjenne på det. Men det er jo noe jeg har tatt med meg fra da, og den, men jeg tror på et tidspunkt at det gikk så jævla fort med meg, vet du. Fra jeg prøvde å anføre min første turen til jeg satt meg nålet i armen, så tror jeg det gikk 1,5 år. Ja. Det er kort vei, altså. Var det et eller annet tidspunkt der du følte at nå har jeg mistet kontrollen? Nå har dette tatt overhånd? Første turen jeg satt i sprøyte med amfetamin, så kommer jeg jo at jeg bare reiste meg til sofaen, for at det bare knittret i skalten på meg, og da sa jeg høyt til meg selv faktisk, så jeg, fy fader, og da, nå har du tapt. Så begynte jeg å grine, og så gikk jeg i dusjen. Du skjønte at dette var dumt? Dette her, nå har jeg drept meg ut. Dette her, nå har jeg sett. Nå har jeg gjort det, så nå har jeg tråkket over terskelen, så nå er det ikke noe vei tilbake, så nå kan jeg åpne slusen. Nå var det akseptert, nå er det greit, nå har jeg gjort det, nå var det for sent, nå var det ikke noe vei tilbake, følte jeg. For jeg brukte jo så mye amfetamin at jeg satt jo åt meg skjert på og sånn. Tårte jo utrolig mye, store mengder, skadelige mengder liksom. Du tåler mer og mer? Vi er tolerant, det er det samme som en alkoholiker. Når du begynner å drekke, så må du ha en kasse med øl. Da har du drøkket hjem til 10 år, så greier du med en sixpack, og så er du drita på hodet. Sånn var det ikke for meg. Jeg begynte med en stripe her og en stripe der på en fest. Og prøvde, men jeg ble rolig til det. Det må også sies da at den opplevelsen jeg hadde til det, det er nok ikke den opplevelsen 90% av de som prøver narkotika har. For jeg har en ADHD, og det gjorde meg roligere. Det ga en illusjon til å ta kontroll. Jeg trodde at jeg ble normal. Men doseringer, forskjellige typer urennede stoffer og dritt og møkk, gjør at du sklir ut, du mister nattesøvnen, du mister jobben, du mister de nyktere venner dine, du går inn i et nytt miljø, du får en ny jobb i det nye miljøet. Det blir en livsforandring, da. Og så laget du den nye verden. Det er litt sånn som han der, hva heter han der, Avatar. Ja. Her er han en lamme som sitter i rullestol, liksom blir sammen med hun der tegnefyrdama. Det heter Avataren, dette. Blå sånn sering som flyr ut på halet. Ja, stemmer. Så leker han seg ned i en sånn greie. Og jeg kjente at meg så jævlig i den filmen der, at det var meg når jeg ruset meg, tenkte jeg. Ja. Da satt jeg som en liten sånn handicap i det sosiale. Selv om jeg virket litt vellykket og pyntet på det, liksom. Og han der var jo en krigsveteran enn han var også, som liksom ikke hadde fått den æra som han skulle ha og mistet følelsen i bena. Så kom han inn i en fantasiverden, der han fungerer. Han flyr på drager, han mestrer alt, ikke sant? Ja. Der var jeg. Der var du. Ville ikke ha noe med andre venner dine å gjøre til slutt. For i den illusionverdenen min, der fungerte som jeg skulle, der var jeg på topp. Jeg var faktisk en helt rå narkoman. Jeg var god på å være narkoman i narkomiljøet. Ja. På grunn av at jeg var så ordentlig, liksom. Ja, du var litt bedre enn noen andre narkomaner. Jeg er bedre enn noen andre narkomaner, faktisk, du kan si det. Og jeg følte at jeg var der nesten. Ja. Litt over dem, på en måte. Ja, men så følte jeg at det var en grei følelse å ha, da, for at jeg var jo så snill. Du laget din illusjon hele veien, ikke sant? Mens det er folk som har hørt at dette skjedde med meg når jeg var knivstukket. Jeg har jo hørt at folk har søtt og sagt at dette har fortjent den jo. Så jeg har jo tydeligvis tråkket på noe der. Jeg er klar over det. Men det må folk lov til å mene. Jeg har sikkert vært ufin, og jeg har helt sikkert vært urettferdig, og jeg har jøget, og jeg har triksa, og jeg har stjålet penger, jeg har drevet på, liksom. Men jeg har unnskyldt meg da, bare for en ny unnskyldning hver gang. Men ender dette opp med at du får... Altså, jeg har litt sånn inntrykk av dem som ruser seg sånn at det er på en måte der som sier, det er to verdener. Og så ender du litt opp i det at det er dere mot dem, dere mot resten, at det er vi som da velger å ikke være rusa, som ikke har forstått det, men deres avatarverden er faktisk bedre enn vår verden, for vi bare å se på de zombier, de står opp på morgenen, går på jobb, blir slava rundt, betaler skatt, de glemmer helt å leve, de vet ikke hva de driver med. Ja, altså når jeg gikk forbi narkomanene på gata da, for å si sånn, før jeg ruset meg selv, så jo jeg hvem som var narkoman og ikke, liksom. Jo. Ja, det gjør jeg, det er liksom det, å se på han der, han er sånn og sånn. Mens jeg alltid følte at det er stakkars fyr, liksom. Denne der har du ikke bra. Han har jo ikke det. Men han har gått så langt at han gir faen til det. Det er ikke så farlig lenger. Jeg lever under for rusen, og det er det som er telle, og familie og venner, og det betyr ingenting.
Det er kun rusen som gjør det. For å sette deg på spisen, jeg har vært død en tur, jeg. Mm. Og kommer ut, og hva er det første jeg gjør? Jeg ruser meg. Tenk på det. Du har ikke nok respekt for liv en gang. Det er den største elskerinne jeg har hatt, amfetaminen min. Ja. Amfetamin, det ligger i ordet. Ja. Jeg skal ha alt. Ja. Ja, det er så bra for meg. Ja. Tenk på det. Når du da ikke har nok respekt til å respektere livet, foreldrene dine, deg, til å holde deg rusfri, det forklarer litt om hvor stort et problem kan være da, er det ikke det? Jo. Jo. Men jeg må faktisk sitte her og kjøre podcaster med deg da, for å takle å være rusfri, August. Ja, tenk på det, det er ille. Ja, det er en del av rusbehandlingen min. Men sånn som når du har vært låst innimellom, var du satt i fengsel og sånne ting, og så har du løst det, for da har du fått lange perioder og vært nykter, og så kommer du ut igjen. Er det da liksom sånn at du har fått en oppvekker at nå skal jeg stramme inn og skjerpe meg, eller er det bare bånd gass opp med en gang du kommer ut? Nei, nå har jeg var jo en smart narkoman. Litt bedre enn de andre? Litt bedre enn de andre. Nei, altså jeg var sikkert verre enn mange andre. Det var nok absolutt der, for jeg er utspekulert. Mm. Jeg er en luring. Mm. Folk har rett i det. Mm. Men jeg er også en luring på godt, da, som jeg er på vondt. Mm. Det som ble skummelt med meg, og det sa jo politiet opp med, at jeg, vet du hva, liksom, du er så oppegående, du er så oppsevang. Når du ruser deg, så mister du ikke all kontroll. Du er fortsatt på den der og ser når politiet kjører forbi. Jeg advarte andre om at nå kommer politiet, for nå ser jeg de står over i sivilbiler, og jeg pugget skjeltnummer og husker dem i huet. Mm. Jeg husker jo at sivilbilen oppe her enda har registreringsnummer FD13332, liksom, den gullfarga Mondeon. Så jeg har jo pugget litt, gjorde leksa mi da, for å være smartest, ligger et skrett foran. Men ikke for å lure noen andre enn politiet. Mm. Det var jo vi mot politi. Mm. De normale folka var jo bare der til stede i verden våres, på en måte. Og det ble personlig. Altså, vi bor i litt av bygd. Jeg har jo hatt reiser med politifolk nede her som har vært så personlig, så det er omtrent gøsig på dem. Mm. Og det er jo ikke bra det. Jeg ønsker ikke å skade noen, og de ønsker helt sikkert ikke å skade meg, men jeg kan terge opp en gråsten. Jeg tror så armer og ben kommer ut og flyger etter meg. Mm. Jeg er ekspert på det, og jeg liker følelsen, eller likte følelsen det ga da. Mm. Når politiet ble sinte på meg og mistet kontrollen, så de gikk ut av jobben og tredde inn som privatperson, og de var såret. Mm. Kost mine fløy rundt og kalte politiet for tjukken og dommen, og bare friritere litt, sant? Mm. Og det er klart at det er ikke bra, det. Jeg er lei meg for det i dag at jeg har gjort det, men det er sånn der, jeg likte å ha kontroll, jeg har hatt kontrollbehov, litt på like linje som jeg liker å kontrollere rusavhengigheten min med å være nykter, så kontrollerte jeg omgivelsen rundt meg, men jeg hamnet i fengselen. Jeg har suttet i fengsel i 8 måneder på grunn av oppbevaring av amfetamin, 100 gram, som var mitt, som jeg kastet ut bilen og kjørte fra politiet, og ble hanket inn. Jeg satt 8 måneder i fengsel i Oslo. Det var vel første gangen jeg bestemte meg for at jeg nå får gi meg med ruse meg. Mm. Så du tenkte en tanke da? Ja, faen, jeg satt og grein i august. Jeg satt på cella og grein. Jeg var så glad jeg da ble arrestert. Var det? Ja, fra første turen jeg ruset meg. Da var jeg 27, så gikk det et år, halvandet, og så begynte jeg på sprøyter, og da tok det jo helt av. Da raset korthuset. Men da bodde jeg på Hamar, flyttet dit for å komme unna Brumunddal, sitte alle skulle se meg og se hvordan det var, og begynte å kjøpe og selge amfetamin og brukte store mengder. Og var tatt da etter 3 år, da jeg var 30, Så ble det tatt av politiet, prøvd av 100 gram amfetamin, og trodde jeg kunne juge meg ut av den, og lagde noen falske forklaringer i retten, og drev på surra, men var tanken, mistet førerkort på kjøring, bruset tilstand, bla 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 bla. Ja. 8 måneder, kom ut av, og bestemte meg for å være rusfri. Men når du kom inn, hvordan var møtet med fengselssystem og vesenet? Og det finnes ikke noe system i vesenet. Nei. Det er bare oppvaring i galskapen. Ja, fikk masse nye fine kontakter som jeg kunne bruke når jeg bestemte meg for rusen. Jeg har 2 år senere. Hvordan opplevde du, pratet du gren? Nei, jeg kom inn. Hvordan ser du ut liksom? Nei, jeg satt faktisk møkkete, udusja. Jeg hadde ikke dusja på flere dager. På Hamar, i leilighet, sammen med en annen fyr. Ja. Og der spenner de inn døra, så døra. Nei, forresten, nå ljuger jeg. De gjorde ikke det der. Der låste de seg inn der. De låste seg inn? Ja, det var en annen episode jeg tenkte på. Ja. Men der låste de seg inn, for de visste at vi var der. Og de var jo på utkikket med, for de hadde en arrestordre. Mm. Hanka min ble kjørt inn til, jeg satt først i uke på glattcella på Hamar, for de hadde ikke pengselsplass av meg. Da er det bare... Det er glattcella. Madrass på gulvet, matpakke om morgenen, middag og kveld. Ja. Ja.
Ikke noe bilder, TV? Nei, der er det fire slette vegger og en gjøndør. Det er en høl i gulvet som du pisset i. Skal du ha vatten, så er det noen lunke greier med en algertid på veggen. Heldigvis så jobber det noen folk der. De kommer med en mjølkkartong og litt drekkete, men bortsett fra det, så er det snøtt. Liksom. Jeg fikk ikke komme ut og røyke tre ganger om dagen. Men da må du få tid til å tenke litt. Da satt jeg og tenkte mye i dag, og hvordan skal jeg komme unna dette her, hvordan skal jeg slippe fri, hvordan skal jeg komme ut? Ok, så tanken var bare... Nei, ikke noe lenger enn det. Ikke noe at nå har jeg drept meg ut, det er bare nå... Hvordan skal jeg komme unna? Ja. Ja. Så jeg satt der og lagde meg noen unnskyldning, men de var egentlig bare opptatt av å få meg inn i varetekt, så de fikk meg bort fra gata, for jeg var da så ekstrem. Jeg kjørte uten førerkort, jeg kjørte i fyll og rusa, og jeg var helt ille. Og etter en uke der så bestemte de seg inn til å kjøre meg til varetekt, for da, jeg hadde jo 26 tiltalepunkter på, og 20 av dem hadde jeg ikke gjort. Så de kjørte på for å være sikker på å få meg inn da. Ja. Så ble frikjent for mesteparten, men de tingene jeg var tatt for hadde jeg absolutt gjort. Kjøring, brus, tilstand, opphøring og salt, amfetamin, bruk amfetamin, diverse episoder. Og fikk 8 måneder fengsel, men jeg ble kjørt inn på 3 måneder varetekt først. Okay. Med brev og besøksforbud. Ok, er, da får du ikke... Da får du et rom som er halvparten dette rommet her, ja. På 4x4 meter eller noe mye der. Der har du da en benk, en seng og en TV. Så du har TV der? Og et lite kjøleskap. Ja. Ja, men jeg fikk jo ikke norske kanaler. Jeg hadde jo kun Saudi-Arabia, Nærnytt fra Yemen. Åh, så kan du se på norske da? Nei, for jeg satt med bred besøksbud. Så jeg satt jo på like strenge restriksjoner som Breviken liksom. Mhm. Bart lufta til et lite bur på taket en halvtime om dagen, men jeg gadde det til slutt ikke, for da så vi bare det grønne graset, sant, og over muren. Ja. Så jeg bare gikk over og dusja. Der satt jeg i 3 måneder da. Mm. På de 3 månedene så skjer det noe med det, for at første måned så tenkte jeg på hvordan skal jeg komme under. Jeg satt og skrev ned hva jeg skulle si i retten og sånne ting om den saken, om det som hadde skjedd. Og etter en måned så var jeg jo liksom blitt nykter da. Men jeg var egentlig glad for at jeg ble tatt, for at jeg var bare sliten og kjeilig. Du trengte å fylle opp den. Så jeg trengte å få litt kontroll på livet mitt, alt følte jeg. Men så tog jeg, etter en par måneder, skjedde det jo noe med liksom sånn at jeg skjønte at okay, her blir jeg sittet en stund. Så her må vi bare legge en plan. Her blir det et år, liksom, tenkte jeg. Ja. Men jeg nekte jo å forklare meg for politiet om noe som helst, da. Jeg var jo trass inn, og derfor lenge har jeg jo bare egentlig varetekten enda mer. Gjorde det vondt verre for meg selv, men jeg tenkte at jeg kan ikke godt sitte her når jeg først er her og bare få tenkt litt. Var det fortsatt deg mot dem da? Ja, ja. Ja. Det har det vært helt frem til nå da. Ja. Ja. Og det fortsatte jo i det nyktere når jeg kom ut av. Det var meg mot dem da. Du hadde den fortsatt? Ja, ja. For i huet mitt hadde ikke sluttet å ruse seg. Det var bare jeg som valgte å ikke gjøre det. Ok. Jeg var fortsatt rusmisbrukeren, kriminelle. Mhm. Så, men jeg har en veldig god venninne som tog veldig godt vare på meg. Så jeg har hørt meg nykter i 2 år. 2 år? 2 år. Og jeg har gode venner, som sagt. Ja. Men jeg bestemte meg da for at nå må jeg bare slutte å rute meg. Jeg får inn og få en diagnose på ADHD-en min, liksom, så jeg får noen medisiner etter enda. Så har du ruset deg på medisinen der i stedet? Nei, jeg fikk ikke det enda. Ja. Jeg var på utredning, men så skar det seg, og det ble masse tull. Men da var jeg nykter faktisk, så jeg hadde god samvittighet. Så det gjorde liksom på en måte at alt den jævelskapen som skjedde da den ble veldig sår, for jeg var jo tross alt nykter. Mm-hmm. Og så avslutta de behandlingen eller utredningen til ADHD-en min på grunn av at de fant spor av opiater i urinen min. Mm-hmm. Opiater, det vil si da? Samme som heroin da. Heroin, ja. Men jeg har jo aldri brukt heroin, jeg har prøvd heroin. Ja, har du prøvd det? Ja, en gang ved et uheld og en gang ved vilje. Ja. Mm. Eiten for meg, Juslo. Ja, takk. Det er ikke en ting noen vil prøve, altså. Det er, nei, fy faen, om jeg så skal si det. For frysning i bryggen, må jeg tenke på. Den følelsen jeg gikk ut da, den var en følelse av at dette her må jeg bare gjøre noe på grunn av respekten av foreldre og venner og sånt. Jeg gjorde det ikke for meg selv. Jeg gjorde det bare for at jeg hadde bare lyst til å prøve. Mm. Så da hadde jeg til hodet mitt sagt at jeg skal aldri ruse meg mer i hele mitt liv. Ja. Det var bare at jeg bare gjorde det, for å bevise for alle at jeg har et rusproblem. Mm. Innerst inne så var det litt sånn for å bevise at jeg hadde et rusproblem, så jeg kunne gå ut og ruse meg sikkert. Ja. Jeg hadde begynt at jeg visste det innerst inne at jeg kom til å begynne at. Mm. Men jeg begynte å jobbe for en karriere min på bilpleia. Mm. Og trivdes veldig godt nede på der, og fikk ordnet med NAV og sånne ting. Og,
Men så skjedde det etter denne i livet, etter denne utredningen fra ADHD, der jeg fikk den urene prøva, og der viste jeg at det er jo på grunn av at jeg fikk noen paragin forte da, og noen konsulant hostesaft av legen. Og på utredningen så sa de at det du hadde fått av legen, det kan du så klart da. Men de glemte å si at, men du må si ifra til oss først. Så når jeg fikk den der svininfluensa, den der, ja. Som var ganske ille da, det, i 2009, så var jeg dødklein, lå rett ut i tre uker rundt juletider. Men jeg fikk stablet meg ned til jævla urinprøven da, for de skulle gjennomføre parallelt med utredningen for ADHD, for da sparte jeg tre måneder. Utålmodighet, vet du. Men der resituerte jeg bare da at jeg hadde urene prøver, og jeg ble uvenner med dem inne på DPS-en, så jeg kastet jo stolen av utredningen over pulten der og var helt bajas. Det står jo i rapporten at jeg hadde gått i vilt sinne, at jeg var uregjelig og kranglet det, og det var jo ikke rart der, for jeg, det følte jo at jeg følte jo at legen hadde jo sett meg til feller på en måte, altså gitt meg ting, altså ingen som informerte meg om jeg var feilinformert, og så var det skyld av meg. Jeg ble skikkelig sår, fornærmet. Så da brukte jeg det som en underskyldning, tror jeg. Til å begynne å ruse med alt? Ja, til å begynne å ruse med alt. Så da kjørte du på en? Ja. Men jeg begynte ikke å ruse med, jeg begynte bare å leke med tanken. Men da har du i bunn og grunn begynt å ruse med alt. Ja. Jeg bare lette etter hvor, når jeg skulle gjøre det, og hvor jeg skulle begynne den, og interessant, da hadde jeg en grunn. Ja. Så, nei, så men, da gikk det så langt at jeg faktisk bestemte meg for at jeg kjente på den rusfølelsen så jævlig at jeg bestemte meg for at dette her skal ikke familie og venner til meg for å lov til å oppleve at den dør til, så jeg tar livet av meg. Oi. Og jeg er tydeligvis ikke så god på det da. Nei. Jeg sitter her. Ja, sitter her. Så jeg skal ikke forklare noe nærmere om den situasjonen. Jeg har forklart at det er mange folk før, så de fleste vet kanskje om det, men jeg hadde et forsøk på å skyte meg selv i huet og henge med. Oi. Så dramatisk. Ja. Pistolen klikket, kjæresten min fant meg hengende i takbjelken. Det var bare til tiden min da. Men da hadde du ikke lyst på mer av livet? Du var fornøyd? Nei, jeg hadde ikke lyst til å ruse meg mer. Jeg visste at jeg hadde åpnet døra etter to år med rusfrihet, etter den elendigheten jeg hadde vært med på. Så du skjønte at dette er bær? Altså, det er bær å bære skyte seg selv, tenkte jeg. For at jeg orket ikke å begynne å ruse meg alt, og se skuffelsen i øva at mor og faren min, og vennene mine, og onkel unger, hadde på å si. Åh, ja, jeg klarer nesten å prate på det, det blir litt sånn. Så onkel unger gjør noe med, altså, August. Så bra. Det er godt å ha noen å stå ansvar for, også. Ja, det er... Bildet av onkel unger min hang over senga på sykehuset når jeg vaknet opp fra koma. Og hadde litt å være for dem i august, så jeg vet ikke faktisk ikke at jeg har søtt her. Tror du ikke? Nei. Hva er det som er så spesielt med akkurat det med de unga som gjør at du at det betyr så mye for deg, at du er villig til å gå den lengden du gjør nå for å få til dette her? For de er glad i meg uansett hva jeg er. De elsker meg på alt på den jorden, de ser på meg, de lyser opp, jeg ser på dem at de godtar meg på akkurat den jeg er. Om jeg er ruset, om jeg er nykter, så dømmer ikke dem meg, altså. Uansett. De er glad i ungkaren sin. Og du er tydeligvis glad i dem også, da? Jeg kan gå på det. Men... Så, nei, men allikevel, det forhindrer jo ikke at jeg ruset meg alt allikevel. Det, men det forhindrer meg at jeg ruset meg nå, at jeg liker den følelsen lenger. Men det er aldri, det er på en måte ikke klarer å forstå, altså de følelsene du sitter med nå, for familien din der da, og de unga, den følelsen har jo veldig mange andre også som flat on ruser seg døgnet rundt hatt, men... Hvordan kan rusen være så sterk at du velger det vekk fra livet ditt? Hvordan den er det, vet jeg ikke. Han er det bare. Jeg vet ikke, opprører just. Det gir en illusjon til at det, altså de finter følelsene dine ut i en verden der du blir fortalt at alt er greit. Du er bra nok. Du er ikke så ille som alle andre tror. Altså, tilspør når du prater med en dritapult person, prøv å diskutere med en dritapult person og spør om han drekk. Nytter du ikke det? Du har jo pub, ja. Du vet jo hvordan det er. Ja.
Det er bare å jatte med dem. Nyttig til å si noe om. Det er det enkleste å jatte med. For vi er ikke interessert i å høre. Så nå, det handler om at vi, når du ruser deg, så er du ikke interessert i å lytte. Du er bare interessert i å fortelle hvor jævlig du har det. Mm. Egoistisk opplegg. Men det er sånn som den tiden vi går inn i nå, det er... Altså det er bløtt ute, du blir bløt på skoene, det er kaldt, det er folk sitter inne og fyrer om en og koser seg, det er julemiddag, det er familiegreier. Og så hvis vi reiser ned til Oslo nå i dag og gjør en runde der og ser på dem som bor ute på gata, hvordan er det? Altså, jeg klarer ikke å forstå. Kan vi ikke gjøre det da for å kine litt på den følelsen og hvor bra vi egentlig har det? Absolutt. Så slenger du en slant opp i koppen dem, så kjøper du et gaveport på noe mat, gjør noe bra for noen andre som har det vondt. Altså, midten enda for at du gjør deg bra da. Ja. Jeg er helt tilhenger til det altså. Jeg kjøper kaffen min nede på hva heter det der? Esson, nede på By the... Ja, Underrun. Underrun, eller hva det er. Før at jeg... For jeg kjøpte jo oppe i distriktet der jeg kommer fra Bakkeveggen. Gamle Esson og Skjell og... Ja. Men jeg begynte å kjøpe det på her, for de gir jeg kroner til et eller annet formål, liksom jeg med Kirkens Bymisjon eller Felsestarmen, vet du da. Jeg gir kroner per kaffekopp. Så jeg kjøper kaffen min der, nettopp på grunn av det. Hva er det beste vi kan gjøre med dem som er rusavhengige som bor på gata nå i dag? Hva kan vi bidra med, vi som sitter nå på utsida av den verden deres da? Jeg vet ikke, August, for når jeg var der da, så ville jeg være der. Du er ikke mottakelig? Nei. Men det jeg mener er at jeg... Er du mottakelig for kjærlighet på en eller annen måte, eller altså en forståelse? Alle er mottakelig for kjærlighet, August. Ja, men det må jo være et eller annet vi kan gjøre som kan... Du kan ikke redde alle. Du kan ikke redde dem som ikke vil reddes. Nei. Jeg ruset meg, og jeg ruset meg kvakk for derve, og jeg hadde ikke denne knivstikkeepisoden skjedd med meg, så hadde jeg antageligvis kommet og ruset meg så mye at jeg hadde dødd av det. Men noen ganger så kan det være sånn, jeg har jo tidligere jobbet for sånne barnevernsinstitusjoner, så ser jeg på en måte at jeg har ikke evnen og egenskapen og midler til å forandre livet til den enkelte person, men jeg kan være med og i hvert fall skape kanskje en litt bedre dag i dag når de er med meg. Og så har jeg på en måte det blitt min trøst at så lenge jeg sørger for at dagen i dag blir en ålreit opplevelse, så det er det jeg har mulighet til å gi, og så kan jeg gi det kanskje. Er det noe der vi kan tenke på, vi som, med tanke på dem som nå... Men du gjør det jo litt. Er du klar over det? Ja, på hvilken måte da, tenker du? Med meg? Jo. Ja. Jo, ja. Jeg er jo en av dem, jeg. Ja. Jeg har bare kommet litt ut av det. Og det er jo takket være at du gidder å sitte her med meg og kjøre deg, sånn at dette er en del av rusbehandlingen min, og erkjenne at jeg har et problem for hele verden og Gud og hver mann, sånn at alle er klar over det, og ydmykt be om forståelse for at det har vært sånn, og kanskje få litt hjelp til å gjøre noe med det. Så du gjør jo det i høyeste grad. Du trenger ikke gjøre det med alle. Det er ikke ditt ansvar å gjøre alle, men hvis du har 2 kroner, altså sleng den i gryta til fredelsesarmen, altså har du muligheten til å bidra med noe. Altså jeg har skikkelig lyst, for jeg føler på en måte at jeg har så mye å bidra med. Men du har kanskje litt dårligere tid som driver med dette her, og så da kanskje du føler enda mer at du skulle bidra med noe, for at det gir deg en bedre følelse kanskje, i hverdagen der du er opptatt med ditt. Til neste år da, August, skal vi gjøre noe for de trengende etter ennå? Sammen? Ikke? Ja, vi gjør det. Ikke noe... Når jeg står litt mer støtt, og vi har fått litt mer kontroll på meg og det vi driver med, og jeg får litt mer erfaring med behandlingsopplegg her, og kan vi ikke ta oss og gjøre noe da? At neste år så skal vi gjøre noe som er både innbringende, varmende og godt for folk som blir ikke nødvendigvis rusavhengige, men folk som da er litt sånn håpløst i situasjonen. Jeg tror da. Ja, så kan kanskje fokuset være det at om vi ikke forandrer... Starte vår egen julekalender. Ja, eller altså om vi ikke forandrer hele... At vi ikke har evnen til å forandre livet, men at vi kan gjøre en dag til et godt minne. For det er det jul står for. Altså det er jo på en måte å skape gode minner. Og om jula ellers er tøff og vanskelig, så hvis noen kan ha et godt minne sammen med meg og deg, om det er været seg at de hører på en podcast, eller om vi går ut på gata, om vi gjør et eller annet. Men der føler jeg at der er så mange, mange flere av oss som kan være med å bidra. Du sitter jo til en maktposisjon, August. Du sitter jo til et kontor her som du kan nå ut hele verden hvis du vil. Hvis alle da bidrar litt med å dele litt og like litt med det vi driver med, så når vi frem.
Du trenger ikke nødvendigvis å plukke opp en fra gata, kjøre ned mat og dusje og gi en mat. Nei. Men det er sånn, jeg vet ikke helt hva som er løsningen på dette, men jeg tror kanskje ikke at det er å presse hjelp på folk. Mm. Plutselig er det noen som ikke vil hjelpes, noen vil ikke ha oppmerksomheten. Men jeg tror det er at vi kan sette døra på gløtt. Mm. For at en rusavhengig, da, for å ta det da, som jeg har gått kjent med, jeg hører sjelden på hva folk anbefaler meg og det, når jeg er ruset. Jeg kan gå min egen vei og finne mine egne løsninger. Sånn at det som har hjulpet meg da, det er at folk ikke har presset det på meg. Mm. Jeg har fått gitt muligheten til å gjøre det med det selv. Mm. Og nå ble jeg trua med institusjon. Mm. Hvis jeg skulle fortsette å ha leiligheten min i samme huset som mor og faren min, så måtte jeg dra på institusjon og bevise at jeg kunne nykte meg. Og det skremte meg så jævlig at jeg bestemmer meg for at, vet du hva, det gidder ikke. Institusjon, det tror jeg ikke er noe bra for meg, tenkte jeg. Men det kan det være for mange, altså. Det er ikke det. Dette er jo meg det gjelder. Ja, ja, ja. Sånn at, men jeg har jævla lyst til å stå i det selv, da, i jævelskapen, med møkk opp til hersen, for det er der jeg kommer til å havne, at jeg kommer ut av det på institusjonen. Ja, så det er du bare tar bort problemet over tid, men klart, det kan jo hjelpe mange til å komme ut av tanken, følelsen med det, sånn at eller kanskje få opp at energien, ja, litt, da. Få mat og til å være trygg. Og, du har litt trøkk til å motstå. Så det er absolutt positivt, sikkert, men for at det skulle hatt, hvis en institusjon tror jeg da skulle hatt noen funksjon på meg, da, så hadde det vært å sette meg på en båt, lett meg jobbe litt på en båt, seilt nedover litt varmere strøk, skura dekk hver dag, bør jobbe, og komme ut og kjenne litt på sol og sånne ting. Jobbe med dyr, for eksempel. Borte lenge nok til, ja, at du hadde på en måte forstått, ja, at det er et liv utenfor bobla. Hvis jeg skal bort fra hjemmet mitt, da, som, ja, er så trygt og godt, føler jeg da. Der hjemmet mitt, der er liksom, det er trygg som regel, da, føler jeg da. Mm. Og det er bra. Og hvis jeg skal over til Gjøvik-sida, og på Lusinstitusjon, så er ikke jeg borte. Mm. Da ser jeg hjemmet, da lengter jeg hjemmet. Og så sier noen at, ja, men det er jo det som er meningen, det skal være litt sånn, for at du skal kjenne på, du skal tåle å slå hjemme uten at du måtte dra dit. Men så er det litt sånn at i min verden da, så rusbehandling på en båt med 12-trinsprogrammet og jobba med det, det tror jeg det blir perfekt for meg, føler jeg da, for det, da hadde jeg ikke grua meg da, for hvis du skjønner. Men det vi pratet på i sted i forhold til det med at vi skal bidra, hjelpe folk å bidra på en eller annen måte. Men det har jo hørt flere som har pratet i historier som har vært veldig langt nede, og så har du møtt en person. Det kan være et pent ord, det kan være klapp på skuldra, det kan være et måltid, det kan være tilbud om en leilighet, at de på en måte velger å se vekk fra CV-en og si at jo, men jeg tror jeg på det. Noen ganger så kan i en så håpløs situasjon, så kan det være en ganske liten ting som gjør at den dagen blir til et godt minne, og de tar med seg det videre i livet. Jeg husker, nå lever ikke han mer, men det var en som kalte Nissen på Hamar før, en alkoholist. Jeg har hørt om, så, tror jeg. Ja, gikk rundt på Hamar og drakk, og tror jeg var også leid inn som Nissen, og langt hvitt skjegg. Mm. Faderen kom drannes og han med mat på jula en gang. Han hadde funnet en ordentlig Nissen, ja. Ja, ja. Og den jula er vel kanskje en av de få jula jeg husker som liten, der faderen var involvert, og det var da disse mjølkekartongen, da var det ikke skrukork, da kunne brette dem opp. Stemme deg, glemt. Ja, så brette han helt opp, og så satt han og hoste og spytte slim i sofaen vår, i den der, for han hadde så mye slim i lungen. Ja. Og så var det mat og litt koselig og greier, og så tror jeg faderen kjørte ned senere på natta, eller jeg husker ikke om en overnatt eller hva det var. Men kanskje akkurat den ene det dagen der var det godt minne. Men nå så ser du det på Facebook også, at ja, jeg skjønner hva du mener. Og da skjønner jeg hvor du kommer fra når du sier at du vil gjøre noe du også. Mm. Har du muligheten til å gjøre dette her da, med en som jeg har det sett deg, så gjør det da. Men jeg tror at hvis noen hadde kommet og skulle hanka meg inn fra gata og feire jul i en fremmed familie, jeg hadde ikke følt meg vel. Nei. Men på denne måten, noen hadde sikkert syntes det var kjempefint og koselig også. Og være glad for det, men jeg personlig hadde kanskje ikke ville det da. Men samtidig, hvis du og jeg hadde resten til Oslo nå i dag, og så har vi plukket med et par stykker, og så tatt meg ut og spist mat. Trengte å dra til Oslo for deg, August. Nei, jeg trenger kanskje ikke det. Jeg kan plukke ut et par plasser opp her, hvor det sitter noen ensomme eldre mennesker som kunne tenkt seg å... At det i seg selv, og det er ikke sånn en kjempestor investering, og noe må organiseres og ordne, men den lille nestekjærligheten der, kan være med til å bidra at det kanskje er det lille pendelen, at de føler at de blir sett og skjønner at det kan være vits å prøve. Personlig så tror jeg ikke det er veien å gå. Jeg tror det er å oppsøke ting sånn, det er ikke veien å gå.
det er min personlige mening, det er mulig at jeg tar feil, men si, har du hatt en hytte på Pjellet da, Langmohytta som det var før i tida, ja, ja. Som et bedriftseide, som de leide ut til folk, noen driver med det enda, ta privatfolk som sitter litt godt i det økonomisk, hei, vi låner bort hytta vår til en trengende familie som ikke har noen plass å feire jul, eller som har dårlig råd, vi ordner med maten og sånn, det kan bare komme til dekka, eller mat og dekka bord, fantastisk tiltak. Det skulle være mer sånne folk som har muligheten til å gjøre sånn. Og det, men noen ganger så trenger du ikke være så veldig komplisert. For jeg har jo, jeg har jo også vært i perioder i livet der jeg føler at alt er egentlig bare svart og vanskelig. Og så kommer du nå og strekker ut en hånd. Det trenger ikke være så mye i den hånda. Men det lille den hånda viser at det faktisk er en annen side av det livet du ser og føler akkurat nå. At det er rom. Jeg føler at du gjør det med det du driver med her nå, altså. Jeg må bare si det. Ja. Jeg gjør det. Du føler kanskje ikke på at du gjør så mye da, for at du tenker på kanskje mannen på gata, eller i gata, eller som bor på gata, eller ja, sånn sett. Det er jo helt grusomt å bo der når du gjør det. Ja, ja, det er det jo også, men det er sånn der, jeg skjønner hva du mener, August, men det er sånn der, da tror jeg heller at, vet du hva, da bør vi satse på å få, altså, si til neste jul da, for jeg tror, altså, i år så gjør din ting med de greier, du tenker at Oslo gjør det, men men se på Hamar, noen som står og setter blad utenfor Maxi. Kjøp et blad til dem, da. Ja, mer skal ikke det. Nei. Kjenner du noen du har tenkt litt ekstra på, som han skulle ha besøkt, han var kul, men han var liten, dette er kanskje siste jula. Altså. Dra med en blommaten og si, god jul. Gjør det, da. Det er ikke mer som skal til. Bestemoren min er overlykkelig, på 10 meter unna meg, liksom. Og jeg har ikke besøkt deg på en måned. Nei, ikke sant. For jeg jobber med rusbehandlingen min, så jeg klarer ikke å forholde meg til folk nesten. Nei. Jeg sitter og kinner på den hver dag, og enda så klarer jeg ikke å gå bort på deg, for at hodet mitt er så påkoblet på det jeg jobber med. Men jeg skal feire jul med dem hele jævla gjengen i jula. Vi skal samles alle da, så jeg sparer han litt da, og gleder meg til det da. Ja. Og for da takler jeg alle på en gang, og så er vi liksom da bruker ikke så mye energi da, på en måte, selv om det er jo verdt den energien, det er jo bare god energi. Men jeg er dårlig på å kjenne på sykdom, og folk jeg er glad til, og folk som ikke har det bra da, så jeg tar det med meg litt liksom, inn i livet mitt, og så blir det litt negativt for meg. Jeg er ikke så god til å stille opp for andre som er syke, som andre har stilt opp for meg når jeg var dårlig. Liksom. Men jeg føler nå at den belønningen de rundt meg får, da, er at jeg er nykter. Og det er den største julegaven jeg kan gi til noen, i hvert fall i mitt liv. Ja, kanskje det er den største julegleden du kan gi noen? Det vet jeg. Ja. Jeg kjenner på det selv, at nå er jeg stolt av det jeg gjør, og jeg føler at det er greit. Da. Så bra. Jeg er ferdig med rusen i august. Godt å høre. Ferdig prate. Så bra. Som en Magnus sier. Ferdig snakka. Ferdig snakka. Nei, men det gjenstår det bare å ønske alle folk en riktig, riktig god jul. Ja. Skal nå her fra Nordpodden, skal vi prøve å henge på litt i jula og få ut noen podcaster. Det er en del ja, vi har jo en del ideer. Ja, det er en del som skjer. Vi må jo dekke noen, jeg sier vi i alle fall, føler jeg at vi jobber litt sammen. Ja, altså, jeg sitter jo med samme bord, drikker samme kaffen og prater sammen med mikrofonen. Og jeg føler at denne jobben her, den kan jeg være med å bidra litt på da, informasjonsmessig. Da, og du er verdt det å bruke. Og ja, vi kommer til å komme i mål, men vegen er lang å gå. Ja. Vi må erfare mens vi går. Jeg vet jo ikke hva som skjer med meg. Jeg bare vet hva jeg må gjøre for at det skal bli bra. Ja. Og det er sånn, jeg må bare si et ordtak han er enig bort på det jeg sa på behandlingen, at sitter med møkk oppe av tersen, ikke heng med hugu. Nei, det er dumt. Det er veldig dumt. Med det så ønsker vi folk en riktig, riktig god jul. God jul. Og hvis noen har lyst til å, det er litt sånn, vi har så mye forskjellig på hva er et godt juleminne, men ta bildet av det du mener er jul. Er det julestjerne, er det treet, er det familien? Post nede under det, del det med oss. Og ikke glem å strekke ut en hånd. Vi vil høre fra deg, vi vil ha kontakt på deg. Ja. God jul. God jul.